vil komme andre guder. Det vil skje. Som det står skrevet. Vi bor i en verden der isen smelter. Vi bor i en by der man dør av drikkevann. Jeg vet at du har kjempet lenge alene. Jeg vet at du har tvilt. Hvorfor har du valgt meg? Men du ikke alene lenger. Du trenger våpenet ditt. Og du trenger venner. Til å kjempe på din side av kampen. Hva kan du? Jeg er begavet. Jeg er smart. Og så er jeg ganske flink til å sjekke opp folk. Han er ved å bli usårbar. Vi skal samle våpen, og vi skal stå sammen. Vi er samme blod. Jeg vet at det er noe som skal stå ved siden av meg i kampen. For verden ser jo ikke sånn ut lenger. Skal vi begynne? Det kommer til å koste oss noe alle sammen. Er du klar til å ta opp kampen? Vi er sammen om dette, Magne. Stoler du ikke på meg? Jeg er en 17 år gammel gutt som trodde jeg var en gud. Du sa det er krig. Folk dør i krig. Selv om man kanskje anser seg selv som udødelig, så er ikke planeten vår det.